Kaffepraten i samarbeid med Snåsavann, ren natur. Nea Radio, verdens beste trønderadio. Trøndelag Kraft, vi gir hele Trøndelag Kraft. Og Galleri Midtsel, en butikk fylt av det unike. I dag er vi i kaffepraten her på Frøya Hotell. Gjesten min er Roger Sjørensen, lofotværingen som fant kjærligheten på Hitra, og i dag leder Norges fremste kompetansebedrift for havbruksnæringen. Sørensen, hjertelig velkommen hit til oss i Kaffepraten på Trønder TV. Tusen takk, og takk for at jeg fikk komme. Du er administrerende direktør i et selskap som heter Åkerblå, som er veldig spennende og som har vært gjennom en utrolig utvikling de siste årene, og vi skal snakke om det. Men jeg vil tro at seerne våre allerede nå, når de hørte deg si noen ord, hørte at du ikke er trønder. Nei, jeg er en ekte lofotværing. Jeg kommer fra Stamsund, der jeg har født og oppvokst, og var i Stamsund helt til jeg faktisk var 30 år, før jeg flyttet til Hitra. Så det har gått mine barneskoler der, og har liksom mine røtter ifra Stamsund og Lofoten og Nord-Norge. Ja. Og du er økonom, utdannet økonom. Ja. Men du brukte ikke 30 år på å bli økonom, så du jobbet også i et veldig spennende selskap i Stamsund. Ja. Som jeg tror veldig mange har hørt om. Ja. Du må fortelle litt om det. Nei, jeg startet min yrkeskarriere i et selskap som heter J.M. Johansen i Stamsund. Det var jo et væreier, en familiedynasti som drev på med fiskeri, handel, i hovedsak alt mulig. De eide Hurtigruta, Vesterålen, Amtsi-selskap. De har stor aktivitet i Kanada på filet og fiskeri i Kanada. Så jeg ble ansatt her som avdelingsleder som 24-åring, og fikk en lederjobb. Og det var en utrolig flott reise. Det er mange utsagn om J.M. Johansen og dynastiet og væreier, men jeg har en fantastisk reise med familien Johansen og Arne Johansen, som var direktør i selskapet der, og hans datter Elisabeth, som tok over etter han igjen når han gikk bort. Så jeg var der i snart 7 år og hadde en fantastisk reise. Jeg har lært mye om ledelse, jeg har lært mye om mennesker, og jeg har lært mye om ting som jeg bestemte meg ganske tidlig at sånn skulle ikke jeg opptre og være. Så det var på begge sidene jeg fikk en voldsomt fin start på arbeidslivet. Ja. For dette væreier-fenomenet, det er jo ikke så veldig kjent for oss trønderne, selv om du kanskje kan si at det fantes småkonger her også, da, men i Nordafør var jo væreierne ATO i mange samfunn. Ja, de eide jo alt. Og jeg husker jo min far, han fortalte jo mange historier. Han var jo født i 1920, fisker. Og han fortalte jo historier fra sin far som jobbet i, altså Stamsund har jo Nord-Europas lengste steinkai. Og den meistret de ut med han og slegg begynte i 1880 og var ferdig i 1923. Ja. Og der sto de i steinbruddet, og de ble bestandig skyldige på lønna. Så de handlet jo på butikken og var bestandig skyldige til butikken og væreiersystemet. Ja. Så den tradisjonen har jo følt hele Stamsund, Ballstad, Lofoten i den forstand at de har eid alt, og man har vært leilendinger i både med hus og hjem, for å si det, sånn båt og fiskeri. Så, men jeg har så mye godt å si om den opplæringen som jeg fikk som leder menneske. Altså, jeg fikk lov å se det fra begge sider, og ha forståelse for deres tanker også oppi det, at det her dreier seg om
arbeidsplasser, det dreide seg om utvikling av Lofoten, det greit hvordan man skulle kanskje fast i det egentlig fattelige og fiskeribaserte Lofoten, så det var på den tiden. Mm. Ja. Vi kunne helt sikkert ha fylt et helt program med det også, mm. men vi må nærme oss Hitra og Frøya. Og, ja. Altså, hva er det som gjør da? Det aner meg jo at det må bare være en ting som gjør at en Lofotværing som er så djupt inne i et spennende selskap i hjemme, plutselig befinner seg på en øy på Trøndelagskysten. Ja, jeg trodde jo ærlig talt ikke at jeg skulle klare å ri meg løs fra Lofoten. Jeg var engasjert litt i politikk, jeg var engasjert i fotballen som har stått med et hjerte nært. Men en dag så traff jeg en vakker jente som var fra Hitra, og da var jeg selt og valgte i lag og flyttet Hitra. Hun var nyutdannet tannlege, og de ville ha henne hjem til Hitra, for det var fritt for tannlege her på Hitra i 1994. Mm. Og dermed så gjorde vi et valg at vi flyttet til Hitra i lag, og stiftet familie. Ja, mm. Jeg ante meg at du så en kvinne bak. Ja, da verdens vakreste kvinne. Ja, ja. Ja. Og da befinner du deg på Hitra. Du har med deg erfaringer fra væreiersystemet og det store selskapet J.M. Johansen i Stamsund. Og da egentlig går du løs på det som er lakseeventyret og alle de mulighetene som har kommet rundt havbruksnæringen i dette området. Mm. Du er med på å bygge opp et eget slakteri, lakseslakteri. Fortell litt om det. Ja, jeg ble jo kontaktet av Helge Gåsø og Ola Haugen når de drev Ulvan Lakseslakteri, en delt eierskap som var den gangen. Og snarest intervjuet jeg har vært på Baker Home Hotel i Trondheim. Mm. Og jeg ble ansatt på dagen, og dermed fikk jeg meg en jobb på Ulvan Lakseslakteri for å være med og bidra for at jeg skulle stå rustet inn i fremtiden. Og det jobbet jeg i 9 år. Og bygde Ulvan opp til et lite slakteri, et stort slakteri, og den infrastrukturen som vi bygde både med, fikk ventemære, vi fikk sløyemaskiner, vi fikk prerigolfiletfabrikk, og så videre, og så videre. Så det var en fantastisk reise der også, å være med å utvikle Ulvan dit de er i dag, og jeg tror også at den reisen som vi var fra 95 og frem til jeg sluttet i 2004, så var det begynnelsen på en fin ferd som Ulvan har hatt fremover til i dag i 2020. Mm. Mm. Og så derifra, så tar livet ditt en ny spennende vei. Ja, jeg var jo så heldig at etter å jobbe i 9 år i Ulvan, og det ble jo Marine Harvest etter hvert, så fikk jeg plutselig en telefon fra Aker Seafood at de ønsket en direktør i Hammerfest for å være med å bygge opp Hammerfest. Gamle Findus-anlegget var revet ned midt inne i byen i Hammerfest, og de skulle bygge ny fabrikk i Rypefjorden. Ja. Og dermed ønsket de at jeg skulle være med å ta den prosessen og bygge en ny, moderne kvitfiskfiletfabrikk. Samtidig som at jeg skulle være direktør for Hammerfest Industrifiske, som var trålerflåten som var eid av Hammerfest kommune og Aker Seafood. Mm. Røkke, altså. Røkke. Ja. Mm. Så det var Røkke som tok kontakt og ønsket meg inn i den posisjonen. Og det synes jeg var så spennende at etter kort rådslaging med kona mi Helene og ungene, så bestemte de oss alle sammen å flytte til Hammerfest. Ja. Ja. Så det gikk fort. Ja. Mm. Og nok en gang, det kunne helt sikkert ha fylt et helt program det også. Ja. Men dragningen tilbake til Trøndelagskysten var nå åpenbart til stede da, for at dere flyttet hjem igjen og tar over heimgården til kona di på Dolmøya. Mm. Og så begynner du å bygge opp Innovamar.
Ja, jeg kom tilbake da og fikk meg jobb som rådmann først. Ja, akkurat. Og det var årsaken til at jeg flyttet tilbake til Hitra Fløya. Det var at jeg fikk tilbud om... Jeg ble rett og slett hetønta inn i en stilling som rådmann, og det synes jeg var en ære, for å si det sånn. Og vi begge to i, og familien har lyst til å flytte tilbake til Hitra på grunn av sykdom i familien til Helen. Og dermed så har vi et valg om at vi måtte overta gården, heimgården hennes, eller så måtte vi la den gå til andre. Og da bestemte vi oss å overta heimgården. Så da fikk jeg jobb som rådmann, og var da rådmann i knappe 3 år. Det må jeg si, det var også en fantastisk opplevelse å være rådmann, selv om at det var ikke helt Roger i prosesser og tid og beslutningstid og sånne ting, så var jeg nok litt for utålmodig for å være rådmann. Men det var en fantastisk tid å jobbe opp imot både det politiske miljøet og ikke minst alle de flinke ansatte som er i Frøya kommune. Men så ble det Innovamar? Så ble det Innovamar. Fikk lov å begynne der og var i Innovamar i knappe 3 år der også. Var nå med på byggingen av fabrikken der. Det var jo verdens, den gangen, nå er vi kanskje enda verdens mest automatiserte fabrikk, og det var en fantastisk prosess. Jeg trivdes godt i SalMar og hadde som utvikling som person, så synes jeg det var fantastisk innovativt å jobbe med de folkene som var både eiere, skal jeg si, og ansatte som hadde den trua, den gutsen til å kjøre gjennom en sånn fabrikk. Ja. Det står det stor respekt. Og det her var jo i tid der det var store diskusjoner om det hele tatt var mulig og lønnsomt å drive foredling av oppdrettslaks i Norge, eller om du på en måte måtte bygge opp det i utlandet? Ja, det så man jo på nabofabrikken her bort på Nesset i forhold til Marine Harvest, og så ut til Polen alt det de har. Så det er klart at det var en giv, og det var en sånn tru på det å produsere laks, slakt laks, videreforedle laks i Norge, som det står utrolig stor respekt. Og det var kanongod og rett beslutning av Gustav Witzøe og Leif Inge Nordhammer og de som var på den satsingsområdet på videreforedling. Og det viser i dag, det er rett. Og vi står jo i fare nå for å se, man ser jo det skal ut på båt igjen, men jeg er veldig glad for å se at de går i hvert fall ut for at laksen må foredles, laksen må slaktes på land. Vi må sørge for å ha arbeidsplasser på land. Mm. Og da nærmer vi oss den jobben du har i dag, at du nå er leder for det som heter Åkerblå. Fortell litt om hva er Åkerblå? Teknisk så jobber vi med det som går mot å sikre anlegg mot rømming. Vi utsteder anleggssertifikat og sånne ting, sånn at oppdretterne skal være sikre på at ikke fisken rømmer. Og står og tilrettelegger for at oppdretterne har det mest optimale systemet, sånn at de hindrer rømming. Mm. På miljø så driver vi alltid fra havets botten og opp i vannsøyla til anleggene. Sørger for gode anleggsplasseringer, sånn at fisken har god fiskevelferd. Vi har det med oksygennivå i havsøyla. Vi ser på strøm, sånn at fisken har gode levevilkår mens den er under produksjon. Og på veterinær ser vi oppe på og ser på all fisken som er på anleggene, og ser at de har det bra i forhold til lus. Det kan være andre typer problemstillinger som er, og sørger for at man har en god fiskevelferd. En tredjepartsordning som gjør det slik at oppdretterne er sikret en uhildet hånd som ser på det med nye øyne. Ja. Mm. Og det her har vært en helt utrolig reise i form av at når var det du startet i Åkerblå da, Roger? Jeg startet i Åkerblå i 2014. Ja. Ja. Og da var dere, det hette ikke Åkerblå da, men da var dere en 8-10 ansatte i selskapet? Ja, vi var 17 ansatte da. Ja. Og i dag er vi 180, så vi hadde en utrolig vekst. Vi har gått fra 14-15 millioner i omsetning til knappe 200 millioner i år. Så det er klart vi hadde en utrolig vekst i de siste 3-4 årene. Ja. Ja. Altså, kan du hjelpe meg å forstå litt hva slags ringvirkninger
næringa skaper, inkludert det hun skaper for deg da? Ja, det er klart at næringa isolert sett skaper jo noe enormt med ringvirkninger fra Åkerblå og andre typer brunbåtselskap, og uansett hva slags selskap som gir på med service. Det er ringvirkninger som slår helt inn i barnehager, skole, butikkene, i sant, som har at man klarer å opprettholde sysselsettinger på kysten. Så det har så stor betydning det som skjer ute på merdkanten, og den produksjonen av laksen som vi har i dag, den betyr så mye for kysten, den betyr så mye for oss mennesker som bor her, og som vil bo her ute med kysten. Og så er det klart at for et selskap som Åkerblå, for å se på vår tjeneservice som vi driver for rottesnæringen, så er det jo å være med på å sikre at de driver en produksjon som er bærekraftig. Mm. Og det er jo det som ligger, altså vi er, vi er ikke et mattilsyn, men vi er for å bidra for oppdretterne skal få hjelp og råd i forhold til fiskevelferd, til fiskehelse, til miljøaspektet som går på at man skal ha fine og gode fotavtrykk på miljøet vårt. Mm. Og det der jeg føler at oppdretterne i hele Norges land i og for seg er veldig opptatt av det. Og opinionen må på en eller annen måte klare å registrere det at oppdretterne gjør det de kan og gjør det som står i sin makt for at man skal ha en god fiskehelse, en god fiskevelferd, som gjør det slik at det skal være bærekraftig i den utviklingen som vi har. Og det skaper jo utvikling for sånne bedrifter som oss, og andre typer servicebedrifter, som gjør at man er med på å utvikle næringen videre med den kompetansen vi har innenfor vårt fagfelt. Ja. Men allikevel da, for å prøve å utfordre deg litt da på noen av de her mytene, eller i hvert fall det som sies da om oppdrettsnæringen. Det ene er å bruke antibiotika. Jeg vet ikke hvor mye den lever fortsatt, men det er noe, jeg hører nå av og til folk sier at nei, jeg eter ikke oppdrettslaks for den er så full av antibiotika. Hva sier du til det? Nei, det brukes jo ikke antibiotika, og det er noe som er offentlig og tilgjengelig for alle som vil ha. Det brukes så lite antibiotika at det nesten ikke, det vises ikke på skalaen i forhold til produksjon av kjøtt og andre typer produksjoner vi har. Så det er minimalt bruk av antibiotika i oppdrettsnæringen i dag. Helt på laveste nivå. Så det er jo en myte som gjør det slik at den sannheten kommer ikke frem. Det blir bare en myte som blir kastet ut at man bruker antibiotika, så tror alle at det er en sannhet. Det er det ikke. Det rømmer så mye laks at man er ferdig med å ta livet av villaksstammen. Nei, det er klart at det har jo vært en del uheldige hendelser nå i år. Men vi har jo hatt en periode hvor vi har lite hendelser. Og så er det klart, det er jo menneskelig svikt, det kan jo være noe som skjer i forhold til rømming som oppstår, ja, av ulike karakterer. Men det jeg ser på, så er det at næringen jobber så steinhardt mot rømming gjennom anleggssertifisering, gjennom pålegg fra fylkesmannen, pålegg fra myndigheter, pålegg fra departementet. Altså alle har pålegg til næringen at de skal hindre rømming. Og det er så regelstyrt at de jobber døgnet rundt, skal jeg si, for å få det her på plass. Mm. Og så er det dessverre noen hendelser som kommer etter hvert, og det må vi bare prøve å ta inn over oss og bli bedre på, og hindre at rømmingen skjer i fremtiden. Mm. Men sånn er det. Man kan gjøre det man vil i forhold til en kollisjon, eller hva det er, man skal prøve å hindre det på en vei, men det skjer. Sånn er det nok litt sånn av ord i det siste, at det har vært noen hendelser som ikke skulle ha vært der. Mm. Og det kan være menneskelig svekt, det kan være maskinell svekt, og det må vi bare ta inn over oss og bli bedre på. En tredje utsagn er jo at fiskevelferden da, er dårlig på grunn av lusa, og at lusa er ut av kontroll. Ja, nå er det jo perioder vi har mye lus, og det kommer jo påslag som kommer på oss brått, eller kommer på oppdretterne brått, spesielt i disse tider, når temperaturen går opp og ned.
Så der er nok perioder der man har mye lus på fisken. Men da er man jo pålagt gjennom reguleringer og det som Mattilsynet har med krav av antall lus på fisk og så videre, så gjør det slik at man avlyser og treffer tiltak i forhold til det. Så det gjøres jo de tiltakene som man skal gjøre. Det telles jo lus i eningen på de stakkars oppdretterne som må rapportere inn og alt mulig sånn, så de prøver jo å ha kontroll på den viset. Men det er klart at når det kommer på store påslag med lus, så er det klart at det er avlysning, det er prosesser som går imot for å prøve å bevare fiskevelferden. Så kan man jo se om at de metodene som er om at de kan utvikles og bli bedre, det er jo noe som man må forske på. Der synes jeg jo at forskningsmiljøene de må gjøre det de kan i forhold til det å finne andre typer løsninger som bidrar til at både lusenivå og håndtering av fisken i avlusninger skjer på en god og human og fiskevelferdsmessig måte. En fjerde ting er jo at det ofte er snakk om at bunnforholdene under mæren, altså i de områdene der det er mange anlegg, at det er stor grad av forurensning. Hva sier du til det da? Ja, der er jo vi eksperter. Vi har jo en egen avdeling som heter Marine Bunndyr i Trondheim, en lab på Rosten med over 20 ansatte som sitter med analyser på det. Så der har vi jo et ganske enkelt svar på det, at det er klart under en produksjon så blir det litt skit og avfall etter en produksjon, men det er jo ikke noe sånt som gjør det slik at et fotavtrykk blir dårligere i forhold til det, med god gjennomstrømming og med god temperatur og gjennomstrømming i anlegget, så får du en god produksjon, og fisken trives i forhold til det. Noe skitt vil du nok få, og det forsvinner gjennom en syklus som er med alt annet. Så vi har god... Jeg vil bare bortforklare at det er ikke tilfelle i forhold til det at man setter et sånt kraftig fotavtrykk på avfall, det er en del av en syklus som forsvinner i løpet av kort tid etter at produksjonen er ferdig. Og nå er ikke du bare kjøpt og betalt av oppdrettere når du sier det her. Jeg vil tro at du av og til hører den påstanden at du er jo ikke rart du mener det der, for du er jo avhengig av å snakke kundene dine til laks. Neida, men jeg føler meg selv som en uheldig tredjepart gjennom det ansvaret jeg har som leder i Åkerblås. Så det er klart at jeg har mange ulike problemstillinger som jeg er kritisk til næringen på. Hvis det skal være ting vi er kritisk til næringen, og jeg skal være våken, og vi skal også være ærlige med de at nå er det ikke bra, nå må dere gjøre noe med det. Det kan være nok om du bare ser en tau kveld som ligger på merkanten når du skal gå rundt. Det kan være HMS, det kan være forskjellige ting, da må man gi beskjed at det her kan dere bli bedre på. Mm. Og det er det vi ønsker å bidra med, at de skal bli bedre på fiskehelse, på miljø, på tekniske ting, hinnerømming, og ha det på stell slik at vi skal ha en bærekraft i den produksjonen som skjer ute på havet. Så jeg føler at vi ikke er hverken kjøpt eller betalt. Vi ønsker å være konstruktive, og vi ønsker å være ærlige i forhold til våre meninger mot oppdrettet. Vi ser bare den fantastiske maten som blir produsert der ute, og har flinke folk som jobber på merkene. Spiser du oppdrettslaks selv? Ja, bevares. Ja. Mange ganger i vekka. Ja. Mm. Bare for å runde av denne interessante praten, men det er jo et eventyr det som Åkerblå har vært igjennom med å gå fra, som du sier, 16-17 ansatte og til i dag 180 ansatte og 200 millioner i omsetning. Er du i mål nå, eller tror du det her er det et selskap som skal fortsette å vokse? Nei, vi skal fortsette å vokse, og vi har våre planer klar. Vi står i disse dager med en stor satsing at vi skal satse i utland. Har etablert oss på Island og kommer til å etablere oss i et land til. Så vi skal satse videre, og vi ønsker... Det som er spesielt med Åkerblå i en sånn vekstperiode som vi har vært innom i nå, det er ikke det at vi hadde oppkjøp av bedrifter som har gjort at vi har vekst. Vi hadde organisk vekst intern som har gjort at vi har hatt etterspørsel av våre tjenester, våre kompetanse.
som har gjort at jeg føler at vi er blitt knallgod på våre fagfelt. Mm. Og vi får stadig stor etterspørsel fra kunder som vil ha oss som leverandør. Mm. Og det inspirerer til videre vekst. Det inspirerer meg til å lede de ansatte og de fantastiske ansatte vi har i Åkerblå til å utvikle Åkerblå videre inn i framtiden, som jeg tror at vi er helt i starten på. Vi kunne ha fortsatt her veldig lenge, Roger. Det er veldig interessant å høre på deg, men tida vår er dessverre over. Så tusen takk for at du tok deg tid til å komme og dele dine tanker med oss her i Kaffepraten på Trønder TV. Takk for det. Kaffepraten i samarbeid med Snåsavann, ren natur. Nea Radio, verdens beste trønderadio. Trøndelag Kraft, vi gir hele Trøndelag Kraft. Og Galleri Midtsel, en butikk fylt av det unike.